Et av de rareste og mest spennende sagna som jeg veit om, er stedfesta her på Øksendal. Det kalles for hyrmannssagnet, eller hyrmannssegna, og handler om to eller tre hyrmenn. Det betyr antagelig hirdmann, da, altså noen som har vært i tjeneste som krigere hos en høvding eller konge. En gang for lenge siden så kom disse to eller tre hirdmennene over havet til Øksendal. Fra England eller fra Skottland, litt avhengig av hvem en spør. Og de slo seg ned her. Den ene av disse hadde familie, eller fikk familie etter han hadde slått seg ned her. Og etter mange år så kom øvrigheta, representanter for den kongen de hadde tjent hos, kanskje, for å ta dem. Hvorfor? Jo, fordi det viste seg at de hadde rømt fra England eller Skottland med en del av kongens gull. Det var derfor de hadde søkt tilflukt på Øksendal. Og de troppa opp hjemme i huset til den ene av hyrmennene, kom inn, ble traktert med øl og mat. Og mens de satt og drakk og spiste, før de hadde fortalt hvorfor de egentlig var kommet, men det skjønte jo hyrmannen, så benytta han sjansen til å stikke av. Gjennom en hemmelig gang som han hadde fått lagd seg i underhuset. Og så stakk han til skogs opp i en heller og en ur oppi lia. Ikke langt fra der vi står nå. Og når de oppdaga at han var borte, så gikk disse kongstjenerne ut på tunet og kikka. Så ingenting. Og så hørte de han ropte ned til dem fra skjulestedet sitt oppi lia at han ikke hadde tenkt å komme ned igjen. De skulle ikke få tak i han. Og at han At han hadde gjemt en kjele med kobberkjele med gull, selvsagt. En del av kongens skatt. Den hadde han gjemt i ura nedafor der han var, i reveura. Men som lønn for strevet, da, siden de hadde kommet den lange veien fra England til Øksendal for å få fatt i han og skatten. De fikk verken han eller skatten. Men som en slags plaster på såret, så ropte han til dem at han hadde et stort kjerr, et stort kar, som sto i en heller som ligger rett i nærheten, og at det kunne de ta. Det gjorde de ikke, da, fordi kjerret står fremdeles på her som inne i et uthus på Øksendal. Hyrmannen kom seg unna og levde i hvert fall en god stund etterpå på gården her. Men han drukna etter noe tid. Når sagn lever lenge i muntlig tradisjon, så er en av grunnene til det at de er knytta til fysiske ting. Sånn som denne helleren vi snakka om. Eller tuftene etter huset til hyrmannen. Sånne ting. Men i hyrmannssagnet så er det særlig tre gjenstander som står i fokus. Og den ene av de gjenstandene, det er en helle, og så er det en kirkekalk av alle ting. En alterkalk. Og så er det dette fantastiske karet. Hyrmannskjære. Det er
det er dette store, veldig store, lagga karet av furu som nok er hovedgrunnen til at man fortsatt forteller om sagnet om hyrmennene. Det vi faktisk vet da, på sett og vis, er at det er fryktelig gammelt. Det blei C14-datert så tidlig som i 1967. Og med datidas måte å datere på, så, som ikke er helt den samme som i dag, da, så kom man til at karet antagelig var fra 1100-tallet. Med usikkerhet i både framover og bakover i tid. Det er ikke en veldig presis datering, og det er treverket, ikke sant? Ikke selve karet man daterer, men det, med de svakhetene og forbeholdene, så er det ikke noe tvil om at det er mange hundre år gammelt. Den eldste oppskriften vi vet om av dette hyrmannssagnet er fra slutten av 1600-tallet. Da var det en nokså kjent karttegner som het Melchior Ramus. På noen av de kartene, hvis man er heldig, så har han skrevet opp ting han har hørt om enkelte steder. Og når det gjelder Øksendal, så er vi så lykkelige at han faktisk har skrevet en henvisning til sagnet om hyrmennene. Og så dette er noe som beviser jo at man har fortalt om hyrmennene her i mange hundre år. At det kanskje kan være helt tilbake i middelalderen. Ja, du vet, hyrmannstomte som du snakket om, den ligger, det er det vi ser. Vi ser en liten sånn forhøyning. Mm. Omtrent der var det hyrmannstomten skulle være. Og historien, når de rømte, så skal det være en lønngang ned. Og vi tror jo at den gikk ned til bekken. Mm. Og så fulgte hyrmannen bekken oppe ved til Husefjellet. Som er det? Og det er Husefjellet. Ja. Der ligger jo Svarthedler, der kjæret sto igjen. Og bak skog, det feltet med skog der, ligger revuret. Og der skulle det stå en kobberkjele med gull, som hyrmennen satte ned. Og som ingen har letet etter etterpå? Ingen har letet etter den. Og det skulle jo være at akkurat den gjemmeplassen til kobberkjelen, den skulle de finne i skyggen av en nibestein når solen stod på, og så klokka rundt noen, så skulle skyggen peke ut hvor gullskatten skulle være. Nå sitter vi ved Bakke kirke i Flekkefjord, og vi sitter ute på kirkegården ved den berømte hyrmannshella, som etter sagnet ligger over grava til en av disse hyrmennene fra Øksendal. Det er utvilsomt en gravstein, og den er like utvilsomt gammel. Den har vært tatt opp gjentatte ganger, og det har blitt foretatt nye begravelser. Den siste i 1948 av folk fra Øksendal gården, som regna slekta si tilbake til hyrmennene, eller hyrmannen på Øksendal. Sagnet forteller at hyrmennene, når de kom reisende eller flyktende over havet, at de hadde med seg tre steinheller. Legg merke til tallet tre. Det går ofte igjen i ulike sagn. De hadde med tre store steinheller
En som skulle være trappestein, og en som skulle være stuebord, og en som skulle være gravstein. De to andre er borte, ikke lenger kjent hvor de ble av. Den tredje ligger altså her på kirkegården. Og det er en gravstein av en ja, middelaldertype, kanskje senmiddelalder helst. Og så er den av en type stein som absolutt ikke finnes her i området. Den er lagd av kalkstein, kanskje fra Baltikum.